wie der nächste auf dieser Welt? Ja. Okay, hei, hei. Jeg fremdeles verdens største forfatter og heter fremdeles Marius. Og i dag så tenkte jeg å lese litt fra den nyeste boka vår, Verdens verste kjæledyr. Den boka handler jo selvfølgelig om hovedpersonene våre, Ruben og Kent, og denne gangen så skal de skaffe et kjæledyr, et verdens verste kjæledyr, dyr til lillesøsteren til Ruben, nemlig Ragnhild. Og da begynner de med å lage en plakat. Lei av bjeff og mas, vi hjelper deg med dyrepass. Vi passer ditt dyr, uansett om det går eller flyr. Ikke vent! Kontakt Ruben og Kent. Og allerede neste dag så står det da et bur foran utgangsdøra nede. Dette er Paul. Han liker å snakke. Håper dere liker å lytte. Kent løftet opp buret. Fett! En papegøye! Han stakk en finger inn mellom sprinklene og åpnet buret og slapp papegøyen ut. Nå, Polly, hva det tøffeste du kan si? Jeg heter ikke Polly! Inntørka rumpetrinne! Jeg heter Paul! Paul Potte! Paul Potte! Jeg fniste. Kent lo høyt. Ok, Paul Potte. Hva det tøffeste du kan si hvis du virkelig skal være tøff? Paul Potte vrikket på stjerten og åpnet nebbet på hvitt gap. Åh, du et null! Et null, og jeg så full! Fjern deg, eller skiter jeg deg med gønneren! Eller skiter jeg deg med gønneren! Jeg klorer deg i huet og kaller deg min frue! Skiter deg i huet og kaller deg min frue! Kent og jeg lå på gulvet og lo. Vi rullet oss rundt med latterkrampe. Dette er det beste som har skjedd i livet mitt! Noen gang, sa Kent mellom latterikstene. Paul er en gave fra himmelen! Dette er bedre enn Zombie Wars! Tenk på alt vi kan bruke ham til. Vi kommer til å bli superkjendiser. Akkurat da hørte vi mammas stemme. Ruben, hva driver dere med? Hva det bråket? Mamma åpnet døra. Jeg klarte å kaste meg foran papegøyen i siste liten. Ingenting spesielt. Vi bare leker. Jeg hadde fremdeles våte kinn etter alle lattertårene. Mamma tok et skritt nærmere. Hvorfor er du våt i ansiktet, Ruben? Kent prøvde å berolige henne. Det er bare jeg som spytter ham i ansiktet! Mamma holdt seg for munnen. Hva er det du sier, Kent? Det går ikke an! Har du spyttet Ruben i ansiktet? Kent ristet febrilsk på hodet. Nei, det var ikke jeg som sa det. Jo da, det var jeg som sa det! Sa det! Jo da, det var jeg som tisset mitt rynne! Og du er en gammel, stygg mamma! En stygg gammel mamma! Kent ble rød. Det er ikke ofte Kent blir rød. Mamma ble også rød. Hun var illsint. Hun tok tak i armen til Kent og ropte. Du skal ut! Ut av huset! Nå! Ut maken til oppførsel! Men mamma, det var ikke han. Det var papegøyen som sa det. Se! Se! Jeg spratt opp og pekte mot der Paul hadde stått for noen sekunder siden. Nå var det ingen der. Ikke prøv å forsvare ham, Ruben! Den der går ikke! Den der går jeg ikke på! Papegøye! Finn på noe gøyere neste gang! Mamma dro med seg Kent, som stønnet og bar seg. Jeg sto igjen på rommet, begynte å lete rundt for å finne Paul. Den der fiksa vi bra! Tissetryne! Tissetryne! Paul stakk hodet frem fra klesskapet. Jeg kjente jeg var sint. Du kan ikke si sånn, så det er bestevenn min og mammaen min. Paul la hodet på skakket. Hun er et gammelt troll, gammelt troll! Jeg begravde hodet i hendene. Like etterpå kom Ragnhild inn på rommet. Åh, for en sut! Papegøye, til meg! Jeg har alltid ønsket meg en papegøye. Og se på deg da, papegøye, nissemussen! Hva heter du da? Det kan du bare drite i! Bare drite i! Skrek Paul. Fy, det er ikke pent å si. Ragnhild viftet med pekefingeren foran nebbet til Paul, som ikke sluttet å prate. Du er en bleieunge! Du er en bleieunge! Begynn å grin! Ansiktet til Ragnhild begynte å skjelve, og til slutt så begynte hun å grine. Slemfugl! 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 Jeg skjønte at en gæren skravlepapegøye ikke ville løse problemene våre. Snarere tvert imot, jeg åpnet vinduet og vinket han bortover.
Se her, Paul. Se her. Jeg pekte mot himmelen. Der ute, der flyr alle fuglevennene dine. Bli med du også da vel. Paul flakset lett med vingene, kravlet opp på vindueskarmen og kikket ut. Paul? Paul skal fly hjem! Paul skal fly! Paul skal fly! Jeg ga ham en liten dytt i stjerten, og så lettet han. Eller lettet og lettet. Jeg var i hvert fall lettet. Paul skal fly! Paul skal ikke fly! Paul skal spy! Paul skal spy! Paul? Går det bra med deg, Paul? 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 Marius? Marius? Marius, går det bra? Marius? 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 Hvem var dere? Åja, det var den tegnekonkurransen. Ja, husk tegnekonkurransen, verdens verste tegnekonkurranse. Lag en tegning, gjør det.